Dette er et av Munchs hovedverk med dødstematikk. Søsteren Sofies død skulle komme til å prege Munchs liv og kunstnerskap sterkt. Det han har malt i motivet bak meg er altså minnet om denne episoden. Som i de fleste av Munchs motiver er det følelsen som er viktig for Munch å formidle. Og det gjør han her gjennom å bruke farger, svart, rødt og hvitt, for å representere de ulike familiemedlemmenes sorg og fortvilelse. Det røde feltet i bakgrunnen, nærmest en blodrød farge, sklir gradvis og bølgende over i et svart rom som omslutter de sørgende. Verket er en del av Munchs livsfrise, som er en rekke bilder hvor Munch satte seg som mål å skildre de allmenne følelsene som vi alle har.